Vi er klare. Vi er klare. Det er nå det gjelder. Vi skal gjøre et brakvalg igjen. Og vi trenger din hjelp. Vi jobber for en fremtid å glede seg til. For mennesker og miljø. Vi er et folkefinansiert parti, og det er vi stolte av. Det er små og store bidrag fra folk som deg og meg, som fyller valgkampkassa vår år etter år. Vi føler det alle sammen. Det er på tide med noe nytt. Klokken tikker. Vi må handle nå. Nesten alle politikere sier at de er opptatt av miljøet. Likevel fortsetter de å bygge nye motorveier, lete etter olje, forsøple havet og ødelegge naturen. Vi ser deg og er helt enige. Klima- og naturkrise er den største urettferdigheten i vår tid. Og det finnes bare ett miljøparti som har en plan for å løse den. Det må bli lett å velge miljøvennlig og vanskelig å forurense. Vi vil skape nye grønne jobber, og så vil vi slutte med olje. Vi vil gi plassen i byen til barna fremfor bilen. Vi sier ja til kollektiv, jernbane, rassikring og trygge sykkelveier, og nei til motorveibygging. Vi må slutte å rasere natur og begynne å bygge den opp igjen. I lag skal vi endre norsk politikk for alltid.